Men nå er spørsmålet hvilket Norge du vil bo i, regjeringens Norge eller Høyres Norge. Det er i hvert fall første tema. Retorikken om dagens regjering svekker verdiskapningen eller minsker forskjellene, den hardner stadig til. I studio nå, finansminister Trygve Slagsvold Vedum fra Senterpartiet og Høyre nestleder Tina Bru. Og for debatten og publikums skyld, svar gjerne kort og direkte på spørsmålene begge to, så rekker vi mer. Trygve Slagsvold Vedum, hvorfor er det bra å ha formuesskatt? Den norske modellen er at vi har gratis skole, gratis sykehus. En trygghet er et fellesskapsprosjekt, og det må finansieres. Og hvis vi ikke hadde hatt formuesskatt, så hadde vi hatt ca. 25 000 nullskattytere. Og mange av de var de som var absolutt sterkest trygg. Poenget er at hvis vi hadde tatt bort den, så måtte vi tatt de penger på en annen måte. Da var det andre folk som måtte betalt de penger. Sykepleieren, læreren, politimannen, altså de som holder Norge i gang. Og derfor så er vi avhengig av at de som er også aller, aller sterkest trygg, bidrar tilbake til fellesskapet, sånn at vi har gratis skole, sykehus, og det trygge Norge som vi er så glad i. Tina Bru, hvorfor er det dårlig å ha formuesskatt? Egentlig av samme grunn som finansministeren er inne på. Fordi vi skal være et land hvor vi har gode velferdstjenester, hvor vi har gratis skole, bra helsevesen og så videre. Og da trenger vi faktisk at vi har bedrifter som kan være med å finansiere det. Og sånn formuesskatten fungerer, altså formuesskatten på arbeidende kapital, da, så tapper det bedrifter for kapital. Det gjør at det er vanskeligere for de å investere i nye arbeidsplasser. Det er også veldig urettferdig, fordi at det er en skatt som bare rammer norske eiere. Og jeg vil ha flere norske eiere. Jeg vil ikke at vi skal selge bedriftene våre til utlandet. Og da er dette en skatt som virker mot sin hensikt. For tvert om så burde vi heller redusere den, og på sikt ta den bort, og på den måten bake i kaka større, sånn at vi får mer velferd i framtiden. Har den også uheldige sider, Vedum? Alle skatter har også en kostnad. Men vi må bare huske på at vi har valgt en modell i Norge der det grunnleggende ting er gratis. Det gjør at det å starte bedrifter i Norge er veldig gunstig. Det gjør at vi nå har vært en ny statistikk som jeg så fra en sveitsisk bank, faktisk litt sånn tilfeldig, så la ut hvilket land i verden som produserte flest dollarmillionærer. Norge var på tredjeplass, altså på pallen, for vi produserte utrolig mange dollarmillionærer, for det er lett å etablere seg her, lett å starte bedrifter. Og så er det, på en måte, det høres veldig besnærende ut å bare ta ut de rett over 30 milliardene da, som formuesskatten er. Men alle de utvalgene, også NHO, når de har snakket om det, har sagt at da må vi erstatte med noe annet. For eksempel skatt på bolig, statlig eiendomsskatt. For i Norge så ligger kapitalbeskatningen under snittet i OECD. Det blir litt borte, men ikke under snitt i OECD, for i Norge har vi valgt å ikke ha statlig eiendomsskatt. For hvis det rammer mye mer urettferdig, hvis den som allerede er for eksempel sykepleier, da, så skal betale skatt på sin inntekt, i tillegg skal ha en ekstra eiendomsskatt på sin bolig, så mener vi at det slår urettferdig ut, derfor ikke en statlig skatt. Og så har vi en formuesskatt som gjør at vi ikke får at noen av de aller, aller rikeste blir nullskattytere. Ok, men hvor skulle vi da hentet pengene fra i stedet, Bru? Altså, først og fremst, det er feil det finansministeren sier, fordi at tvertom i OECD så ligger vi i toppskiktet når det gjelder næringsbeskatning. Og det jeg synes er rart med den fortellingen som finansministeren kommer med, er jo at hvis alt er så bra, og det er så lett å investere i Norge, og det er ingen land som er bedre enn oss på dette, hvorfor er da en samlet beskjed fra norsk næringsliv det motsatte? Hvorfor er det da store reportasjer nå i for eksempel Finansavisen med gründermiljøet som er veldig bekymret for at det ikke skal være mulig å starte opp en bedrift som kan skaleres opp og vokse i Norge på grunn av den beskatningen vi har? Og det handler jo om at skal du finansiere da alle de tingene vi er enige med at vi må finansiere, vi får store utgiftsøkninger på forsvar, vi får store utgiftsøkninger på folketrygden, og vi vet at også olje og gassektoren kommer til å utgjøre en mindre del av norsk økonomi i fremtiden, rett og slett fordi at olje og gass er ikke en fornybar ressurs. Vi må ha noe som erstatter det. Vi må bake den kaka større, og da må vi ha en skattepolitikk og en næringspolitikk som legger til rette for det. Og da må man ta de varslene som kommer da fra næringslivet på alvor, i stedet for bare å ha på skylapper og si nei, nei, alt vi gjør er helt perfekt. Jeg tror ikke det er perfekt. Dette kan gjøres bedre. At så mange da sier at de enten vil flytte utenlands eller har gjort utenlands, er det greit? Men nå Tina Bru hever seg litt over retorikken og ser faktisk på tallene. Hvis vi ser på fastlandsinvesteringen i Norge, så var det rekordhøye i fjor på over 500 milliarder kroner. 20% høyere enn 2019, for å ta et av de tallene fra deres periode. Det hadde 40% i snitt, høyere enn i snitt, men for å ta det helt realt og kutte ut koronaen og alt sånt. 20% høyere enn når Solberg styrte. Så fastlandsinvesteringen i Norge er rekordhøye. Og så er det ikke sånn at når Høyre har kuttet i formuesskatt med 2,75 milliarder som dere har gjort i deres budsjett, at de ikke har tatt penger inn igjen. Dere har økt avgiftene for folk med over 4 milliarder når du tar de ulike avgiftsgrepene. Så dere har tatt pengene fra noen, de som har aller mest, og så har dere gitt dem,
Og så har det økt skatte- og avgiftsnivået for mange av de som avgifter for eksempel en bil, kjøper mat, den type grep som jeg er uenig i, for at det er det som har vært det fine i Norge, at jeg synes at det er små forskjeller. Det har vært bra. Hvordan baker man en kake større? Man baker en kake større ved at det lønner seg å starte en bedrift i Norge, at den får lov å vokse, og på den måten da betale skatt. For alle er jo enige i det, at næringslivsvirksomheten i Norge skal betale skatt. Men de tallene som finansministeren viser til på investeringer, det er også litt feil bilde, for det er ikke sånn at en investering skjer i det sekundet, på en måte. Man legger pengene på bordet, og så bare kommer den. Grunnen til at vi har høye tall på investeringer nå, er jo på grunn av beslutninger som er tatt for år siden. Altså under vår regjeringstid, la vi grunnlaget for mange av de investeringer vi nå ser de tallene som finansministeren viser til. Men tvert om så viser jo nå at prognosen fra SSB viser at investeringene er ventet å falle i år. De er ventet å falle neste år. Så dette er jo en kurve som er i ferd med å snu. Og det må vi jo ta på alvor, for vi skal jo finansiere voldsomme ting i fremtiden. Da må vi ha mer å leve av. Da må vi ha levedyktige bedrifter som kan bidra inn med skattetekten. Etter 2,5 år da, med deres politikk, både for næringsliv og skattepolitikk for folk flest og andre, hvordan har det endret seg til det bedre? Men det som du ser altså på investeringene, den tiden du bekrefter jo også det, altså i snitt, jeg prøvde å være litt real da, for i snitt så ligger vi 40% høyere i fjor enn det lånet dere styrte, og så sa jeg, men ta 2019 for å være litt sånn real. Og det er ikke 20% høyere fastlandsbedriftsinvesteringene nå, det etablerer ca. 6000 nye bedrifter i måneden. Så det er det svarte bildet som dere prøver å tegne av investeringene i fastlands-Norge er feil, og i tillegg så er det veldig store investeringer i norsk olje og gass, så det er, summen av investeringene som skjer er helt enorm, og så vil det gå litt ned i år. Men det ble mye høyere enn når dere styrte. Så det er ikke sånn, det der svartmalingen, det må dere slutte med. Og så er det noen annen ting som vi har gjort. Jo, men svar på den først. Men det er ikke svartmaling. Jeg prøver å ha en diskusjon. Er du enig at det ligger rekordhøy på investeringen? Ja, akkurat nå gjør det, men det skyldes også beslutninger som er tatt for noen år siden. Jeg er bekymret for hva som skal skje fremover, og det er den debatten jeg prøver å ha med finansministeren. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke vi kan ha den. Du kan jo ikke snakke om fremtiden basert på akkurat det bildet du ser i dag. Det som vi får beskjed om fra de vi er ute og snakker med, er at med alle de endringene som skjedde de siste årene, brå endringer i skattepolitikken, økte skatter, det har skapt en politisk uro. Vi ser nå at utenlandske investorer har ikke lyst til å plassere pengene i Norge lenger, fordi det bedømmes ikke å være like stabilt som det var før. Dette er bekymring vi må ta på alvor, og hvis det skal kalles svartmaling, ja vel, du må gjerne bruke det ordet om det, men jeg er reelt bekymret for fremtiden, fordi vi trenger... På fremtiden, Vedum. Ja, men det er for så viktig å få fram at det er så store investeringer i Norge, at det ligger på et rekordhøyt nivå, nettopp fordi folk har fremtidstro i Norge, og at arbeidsledigheten er mye lavere nå enn det den har vært på hele 2000-tallet, på rundt 1,9%, altså veldig, veldig lav. Og det som er en stor utfordring for oss fremover, er nettopp å få flere til å jobbe, få flere aktivitet, og sørge for at vi har de investeringene som vi har i dag. Og så har vi valgt en norsk modell, at når vi har fått økte skatteinntekter, så har Senterpartiet og Arbeiderpartiet ment, at for eksempel redusert barnehagepris, kjempelurt, for det gjør at det blir billigere for norske barnefamilier i den dyrtida som har vært. Høyre var imot det, for vi mener at også det stimulerte arbeidslinja. Men la oss se fremover igjen, er du uenig i at det kan få følger for investeringene ved å opprettholde det skattenivået som nå er? Vi har en veldig lav bedriftsbeskatning i Norge på 22%. Altså vi har en lav, trygg og stabil bedriftsbeskatning. Det er rekordhøy høye investeringer i Norge nå, selv om man sier noe, Høyre velger å si noe annet og fremstår litt annet, så er det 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 er. Og så skal vi stabilitet og trygghet, så har vi gjort noen grep som har skatt debatt. Det vi gjorde blant annet med at vi skattla de store kraftselskapene hardere, det mente vi var riktig, fordi vi ønsket å innføre en strømstøtteordning og gi en del tilskudd, spesielt en del av de som har aller lavest inntekt i Norge, for vi ønsker ikke et land... Vi kan ikke tale nå for nærmest her i slutten. Men det er jo spesielt, hvis alt er så perfekt da, som Vedum prøver å fremstille som her, så er det jo rart at hans eget parti for eksempel vet at de mener det er viktig å redusere formuesskatten på arbeidende kapital, nettopp for at det skal lønne seg å eie en bedrift i Norge og være en norsk eier, og satse på norske arbeidsplasser rundt omkring i hele landet. Så det er jo rart at finansministeren er så utakt med eget parti. Jeg skulle ønske at han heller kunne være med på den diskusjonen, og innse at ikke alt er perfekt. Ting kan gjøres bedre. Du skal vel også svare deg selv helt kort til slutt. Sannheten er jo også at vi har redusert formuesskatten litt i år. Det har vi gjort, for vi mente at det var riktig å redusere formuesskatten på den måten vi har gjort. Men vi ser ikke for oss en modell uten formuesskatt, sånn som Tina Bru nå snakker om. For hvis du skulle fjerne formuesskatten, så måtte du tatt de skatteinntektene inn på noe annet. Og den modellen som flest da snakker om, det er innenfor en statlig eiendomsskatt, og det grepet Høyre gjorde det i år, det var å øke avgiften på drivstoff, og det mener vi er veldig sosialt urettferdig, for vi ønsker å gi skattekutta til de som har minst. Hvis du vinner valg i 2025, vil det da bli store endringer i formuesskatten? Vi kommer til å redusere formuesskatten på arbeidende kapital, og vi har et mål om også å få den helt bort på sikt, for det er en skadelig skatt for norske arbeidsplasser. Men
finansministeren må også bestemme seg for at han kan ikke bare han kan ikke si to ting på en gang. Enten så må du si at du er for å redusere formuesskatten, eller så må du si at du ikke er det. Du går faktisk an å ha to tanker. Det går faktisk an å ha to tanker i hodet samtidig. Både tenke på fordeling for å bygge hele Norge, og samtidig ha et skattemodell som selvfølgelig gjør at du kan investere i fastlandsbedrifter. Dere har vært flinke helt frem til nå uten å prate i munnen på hverandre, så da runder jeg av der. Men ellers så synes jeg dere hadde en veldig god diskusjon. Tina Bru, nestleder i Høyre, finansminister Trygve Slagsvold Vedum fra Senterpartiet.